Hei, jeg heter Christian, og I denne videoen så skal vi brygge dette ølet. Og ja, da mener jeg faktisk fysisk akkurat nøyaktig dette ølet. Se så klart og fint dette fantastiske meksikanske lagerølet har blitt. Men siden dette ølet nå ferdig brygget og drikkeklart, så må vi spole tiden cirka 80 dager tilbake I tid. Hei og velkommen til denne episoden av The Next Batch. I dag så skal vi brygge øl igjen. Og ølet vi skal brygge denne gangen det ølet som av mange omtalt som det kjedeligste ølet som finnes. Og det et utsagn jeg egentlig enig I. Men når man brygger en meksikansk lager selv, så det utrolig mye bedre enn de to kjente typene som man får kjøpt på butikken. Man får mye mer smak, men det ikke mye smak likevel. Det et veldig tynt øl. Det ikke et øl som en eksplosjonsbombe av smak, men det veldig godt å drikke på varme sommerdager. I fjor sommer, altså sommeren 2018, så var vi jo ekstremt heldige med været her I Norge. Og den batchen jeg da hadde med samme ølet, det det ølet det desidert mest populært å drikke her ute på terrassen hos meg. Ikke bare av meg, men av alle andre også. Så jeg gjentar tradisjonen og skal brygge meksikansk lager til sommeren. Jeg skal gjøre en liten vri på den meksikanske lageren denne gangen. Jeg skal bruke en annen humle enn det jeg tidligere har brukt. Jeg skal bruke Motueka humle. Det en humle fra New Zealand, men den basert på Saas-humlen, den tjekkiske, klassiske pilsner-type humlen. Den sies å gi et lite lime-citrus-preg, så da tenker jeg at det jo perfekt. Da slipper man å ha den lime-biten I flaskehalsen, så du får oppsi den kommer ferdig I ølet. Denne øltypen regnet for å være noe av det mest vanskelige man kan lage som en hjemmebrygger. Det et øl hvor du ikke har noen steder å skjule eventuelle usmaker. Sammenlignet med en stout eller en IPA for den saks skyld, så det så mye smak at det noen usmaker der, så de ikke så framtredende. De blir litt sånn gjemt I bakgrunnen og ikke så lett å spotte. Men I dette veldig rene, tynne ølet, hvis vi kan kalle det det, så det, du har ikke noe hjemme deg bak, så klarer du å dritter deg ut og får noen husmaker I ølet, så kjennes det, og da blir det ikke godt. Og det jeg synes spennende med å lage dette ølet, at det en teknisk utfordring. Ølet blir ikke spennende I seg selv, men det blir veldig godt. Og jeg liker å få en teknisk utfordring når det gjelder ølproduksjonen. Det kult å prøve å lage noe som vanskelig å lage. Så det faktisk ganske kult, synes jeg, å kunne servere et glass med øl, hvor ølet helt klart. Det like klart som det du får kjøpt på butikken. Altså, det ikke noen som kan spotte på utseendet på ølet at dette liksom hjemmelagd. Og for da tenker jo gjerne folk at det litt sånn ikke så bra. Så teknisk perfeksjon, det digger jeg. Og et øl du virkelig kan vise at dette mestrer jeg, så det ølet her. Trikset da, for å få til dette, for det ikke vanskelig som hjemmebrygger å få det til. Jeg tenker at det I utgangspunktet to ting. Du må ha kontroll på gjæringstemperaturen din. Du må gjære det på cirka 10 grader, jevnt. Det skal ikke være noe jojo-temperatur. Da blir gjæren stresset og lager usmaker, så har du en jevn temperatur, sånn at vørteren din og det som etterhvert blir øl holder jevn temperatur. Så blir det ikke usmaker av jern. Og det andre at du må ha nok jern. Du må ha masse jern. Så her har jeg for 2-3 dager siden lagd første stepp på jernstarter. Nå I dag så skal jeg lage andre stepp på jernstarter. Og jern jeg bruker fersk jern VLP 940 Mexican Lager. Det en veldig ren jern. Det jo da etter sigende jern som brukes I korona, som gir en veldig ren smak. Den gjør ikke noe ut av seg. Dette skal jo være et veldig tynt øl. Så for å få til et veldig tynt øl, så det mye, jeg håper å si, cornflakes vi skal bruke I ølet. Det flaket mais.
Jeg skal sende 60 liter vørter til gjæring. Og til det så skal jeg ha 4,5 kilo flaket mais. Og det utgjør 40% av den gjærbare blandingen, for å kalle det det. Jeg skal da bruke 60% pilsnermalt. Pilsnermaltet skal jeg knuse på bryggedagen. Dette her skal opp i speilen uknust. Dette skal bare rett opp i meskinga. Og man bruker flaket mais for å få ut sukker, men ikke noe smak. Da skal jeg lage step 2 på gjærstarteren. Da jeg altså klar på her på gjærstarterbenken min. Da lagde jeg en gjærstarter for noen dager siden, som sagt. Her den gjæren vi skal formere nå. Og så lagde jeg så mye gjærstarter ekstra, sånn at dette skal jeg dekantere av en, sånn at jeg sitter med en halv liter, og så skal jeg ha dette her over på et labglass, sånn at jeg kan bruke denne gjæren neste gang jeg skal brygge med den typen. Og så det da Brewfather som har fortalt meg hvor mye jeg skal bruke. Og jeg skal jo da nå ha en 3 liters starter med 368 gram spraymalt. Da har jeg 1 liter vann oppe i kjelen her fra før. Grunnen til at jeg velger å ha 1 liter vann oppe i kjelen fra starta, er at det spruter, og det så mye sånn spraymaltstøv det kommer av dette her. Så da legger det seg opp i vannet med en gang. Der var den, 368 gram. Da rører jeg inn spraymaltet litt grann, før jeg setter det på platta. Dette gjør jeg for at ikke spraymaltet skal svi seg på bunn. Så setter jeg på den på full styrke. Nå skal jeg bruke den samme kolben en gang til. Så jeg skal ha jern her over på den andre, den litt mindre kolben min. Da må jeg bare helle av ølet først, og så dekantere gjærstarteren. Det tenker jeg greit. Her gjør det ikke noe om man sitter med litt oksidert øl på toppen, for det vil jo bare bli dekantert igjen neste gang. Så skal jeg prøve da å få dette her ut. Det er noen ganger lettere sagt enn gjort. I hvert fall nå som det er så kald. Så jeg setter den litt tilbake på denne. La magneten jobbe litt rundt med å flytte på starteren. Ja, vi får se om dette går bra. Da skal jeg ha det oppe denne her, inntil videre. Den her har jeg kokt en liter vann i, for å være sikker på at den desinfisert. Så vi ser da om jeg får den over. Der fikk jeg det over. Og dette gjorde jeg altså bare for å ha et sted å oppbevare jern mens jeg lager nye jernstarter i samme kolben. Da setter jeg bare den til side i et skap. Så dere den? Jeg glemte å ha antifoam oppi, og da skjer det. Dumme meg. Da har jeg til og med gjort klar antifoamen. Da fikk jeg ufrivillig vist fram hvor viktig det er med antifoam. Alternativt så kan man, når man lager to-steps starter, er å koke all vørteren, altså gjærstarter-vørteren, i kjelen. Og kjøle den ned, og så helle opp på den dekanterte kolben. Men jeg synes det er litt sånn risikofylt å la den kjelen stå til nedkjøling, så derfor så tenker jeg at det er mindre risiko å gjøre det på den måten jeg gjorde nå. Men det er fullt mulig å gjøre det andre veien. Og så har man i en teskje med gjærnæring. Det er ikke noe vits å lage gjærstarter uten gjærnæring. Da koker det her, da heller jeg det over i kolben, for det der jeg vil koke det. Jeg velger alltid å koke det i et kvarter oppi denne kolben, for å være sikker på at den er skikkelig desinfisert.
Da har gjærstarteren først kokt og så kjølt seg ned. Og da skal vi pitche denne gjæren her. Da har det lagt seg i bunnen på nytt. Vi kan virble det opp. Og skru den på. Og plutselig var bryggdagen her. Da har jeg vært ute og knust malte. Sånn ser det ut. Knuste på 1,35 millimeter. Som vanlig. Det det som passer best til speideren, synes jeg. Så skal jeg jo også ha 4,5 kilo flaket mais. Men det skal jo ikke knuses, så det heller jeg bare rett oppi her. Sånn ser det ut oppi her. Speideren står og varmer opp vannet til innmesk på 50 grader nå. Og så har jeg fylt på skyllevann på netthandleren bryggeren. Og mens vannet varmer seg opp og malt knust, så det gjærstarteren. Den ser jo helt flott ut. Masse nydelig meksikansk lager jeg her. Jeg har bare rukket å koldkrasje den en dag. Jeg hadde egentlig tenkt å brygge i morgen, så jeg ser det litt uklart. Fortsatt nederst her. Så i dag så kommer jeg ikke til å dekantere like mye som jeg vanligvis har gjort. Litt synd egentlig i denne type øl. For det jo så lyst og pistrette dette ølet til slutt. At usmaker her er jeg redd for at kan smakes i ølet. Men på den andre siden så har jeg lyst til å ha med meg litt av den jern som nede i dette uklare her også. Så det en avveying. Det viktig når man dekanterer starteren sin å følge veldig nøye med. Stopper der i dag, ja. Det halvannen liter cirka, her sånn. Så hvis ølet kommer til å smake vondt, så vet vi hvorfor. Da skal vi fylle inn malt. Det var maltrøret, og denne dingsen som skal ligge i bunn. Sånn lager de cornflakes i Mexico. Det styrer altså. Skulle nesten hatt en sånn maske da man holder på med dette her. Da hadde det vært mye mindre fare for sånn astma. Jeg har jo fått høre at røringen med gryta, det kurerer jo fyllesjuken til Bjørnar. Konge. Det var alt malte. Alt malte på plass i mitt 80. brygg og mitt 73. brygg på denne speideren. Og så, dagens store høydepunkt, vi setter på. Og da begynner fontenen. Da sirkulasjonen i gang, og to timer skal det stå her, på med lokket. Og spise frokost. Forrige bryggedag, for to uker siden, så bestilte jeg flere sånne. Jeg fant ut at disse trenger jeg mange av. I postkassa nå, mens jeg burgerøl, så lå denne. Er det kinanesen? Yes! Jeg tror det riktig i hvert fall. Jeg bruker speil her, tror jeg. Ja, fire sånne. Til å feste på slangene, og så
har jeg glemt at jeg bestilte dette her. Hva tenkte jeg her da? Jo. Det jo skjøteledning. Faen, nå lurer jeg her noen gang. Det har jeg glemt at jeg bestilte. Fy faller, Kina-nissen. Perfekt timing. I dag så skal jeg skylle med såpass mye vann at jeg måtte finne fram den gode gamle Grandfather Sparge Water Heater-en min. Jeg skal ha 35 liter skyllevann omtrent. Så vil jeg pumpe skyllevannet etterpå, men den får jeg ikke pumpe fra da. Pumpe hanskene. Der. Så får jeg starte pumpa. Da får jeg åpne kranen. Da går det gjennom pumpa. Nå justerer jeg flowen her. Mer flow eller mindre flow. Og så ser det sånn ut oppe her. Det var der hvor jeg slapp av med litt kaffe mens det ser skyldig. Da den første skyllevannstanken tom, og da det de siste literne her på denne her, og da skal jeg skylle sånn som jeg alltid har skylt, og det kjenner jeg at det føles utrolig gammeldags og tungvint ut plutselig. Så fort kan man vende seg til nye ting. Kjempe tungvint, det. Nei, ja, det ikke det, jeg bare tuller selvfølgelig, men det var veldig alright med skyllinga med pumpa. Da nærmer skyllinga seg slutten. I dag så skal jeg jo ha et mye større kokevolum enn det jeg vanligvis har, for jeg skal ha mer børter til gjæring. Vanligvis så skyller jeg til det er 11 cm fra denne kanten og ned til børteren. Og tipper at jeg skal ha ca. 5 liter ekstra i dag. Og da blir regnestykket at jeg skal ha 4 cm mindre enn 11. Og det er 7 cm i toppen. Måler ikke mengder skyllevann og sånn. Jeg bare skyller til jeg synes det er nok. Litt på gefylen og øyemål og erfaring. 9 cm. Og vi tar til det kommer opp hit på 7. Da det nok her. Da det rundt ja, nesten 7 cm til toppen. Det får være greit. Hvordan dere som har speidel, men ikke bruker talje i taket, gjør dette her, det lurer jeg på. Men sånn som dette gjør i hvert fall jeg det. Gi den en liten sving. Og ned der. Og maltrøret vekk. Og bare vente på kok. Skal jeg ha opp en dråpe med antifoam. En dråpe antifoam. Det nok til alt dette. Det er 2-3 dropper, men det var slitt jeg klarte å få ut. Da tar jeg en pre-boiled gravity reading, som det heter så fint på norsk. Skal vi se om jeg sånn sikker der vi skal være. Jeg har ikke glemt saltene i dag heller, men det var så utrolig lite som skulle til, så jeg tar det bare på feelingen her. Skulle være under 1 gram og sånn, det nok av den, og ja, det vel nok av den. Og disse saltene, de blander man ut i litt kaldt vann før man har oppi den store gryta. Ja, det får være greit å oppi med det. Sånn ser det ut nå, før vi har kommet opp i kok. Det blir lyst og fint etter det i hvert fall. Nå nærmer vi oss hot break her. Alt er greit å passe på litt, selv med antifoam oppi. Før du vet ordet av det, så skummer det over.
der tror jeg vi sier at det kok. Det var voldsomt at det kokte også. Ja, da erklærer jeg det I kok. Og da går jeg som vanlig vekk fra speilens automatikk og over til Bluefather sin automatikk, så da forteller jeg Bluefather at nå koker det. Da tar jeg ut denne her. Den bruker jeg bare for å få det opp I kok, men når det I kok, så lar jeg speideren koke alene. Det nok. Så vi det ga seg litt. Og da ser vi her på skjermen min her at Bluefather teller ned på koken. Da kan jeg gjøre klar humla mi mens det står og koker. Det jo ikke rare greiene med humlen jeg skal ha her. Men da har det seg sånn at her det to forskjellige alfasyrer på denne samme Motueka humlen. Denne på 7,3 skal jeg bruke som bitterhumle. Dette her nok 2017-årgangen. Bruk selv. Klarer jo ikke å skrive på årgang, men gjør det litt vanskelig for oss. Og denne her, som jeg antar 2018-årgangen på 4,5% alfasyre, den bruker jeg som aromahumle. Så dette blir 60 minutter humla mi, og dette blir 5 minutter humla mi. Det jo litt spesielt å bruke samme humla med to forskjellige utgaver I samme brygg. Det da en single hopp, eller det ikke en single hopp? Da skal jeg ha 30 gram på 60 meter humla. Så det 5 minutter humla. Lukter herlig. Det 2 gram ekstra det får være. Da det 60 minutter igjen av koken. Og første humle går opp igjen. Lukter herlig. Straks et kvarter igjen av kokingen. Da skal jeg ha opp I kjølespiral og disse andre tilsetningene våre. Tar ut denne litt forløpig. Da vi oppe med denne. Nå kjøler den kjølespiralen såpass mye ned at jeg velger å legge dypvarmeren oppi for å komme fort opp I kokingen. Og så bruker jeg 3 Whirlflock-tabletter I dag. Jo mer Whirlflock, jo mer klart øl. Da har vi oppi dette. Spruta meg som bom. Nå lukter det litt sånn skotsk whisky her. Fordi Whirlflock-tablettene, det sjøgress. Og 3 stykker. Det lukter røykviske fra Skottland. Kanskje det det jeg får I stedet for meksikansk lager. Dagens andre humletilsetning straks klar, nær sett. Der! Få den alt. Det lukter godt en Motueka. Autocorrecten skal jo ha Motueka til å bli Motuka. Men det ikke det humlen heter.
Jeg vet vel ikke hva moteuka for noe I New Zealand. Hva betyr moteuka egentlig? På New Zealandsk? Mens det koker seg ferdig, så får jeg spare seg en gjæringskarre. Da brewing complete, står det her. Og så setter jeg på kjølinga. Det tar tid å kjøle den her til 10 grader. Jeg har håpet en stund, nå den nede I en 17 grader. Mens så har jeg startsamlet slangen, som skal fra speileren og til pumpa, og fra pumpa så skal det gå en ny slange, og den har jeg også startsamlet. Jeg har bare pumpet startsamlet gjennom en loop. Så da kobler jeg på slangene på pumpa. Her pila, så denne slangen som skal fra speileren skal på denne siden. Den skal jeg bort hit. Og så kobler jeg på den andre. Da nærmer det seg. Nå den på 12,5. Jeg ser det begynner å bli sånn kondens på utsiden her. Da står det 10 grader på displayet. Da skruer jeg av vannet. Og så skruer jeg av pumpa. Da var det nede I 9,5 grader. Nå lar jeg det stå et kvarters tid, sånn at grumset synker til bunn. Da har det stått nærmere en halvtime og sunket til bunns. Oppi her nå så ser det klart og fint ut. Da starter jeg overføringen til gjerningskarret. Men først så skal jeg jo tappe av litt, så den får hvile seg der litt. Første skretten går alltid oppi her. Frem med starteren. Her jo litt vørte fra før da I dag, men jeg får tappe på litt til. Og det blir litt snadder for gjerne å begynne å jobbe med mens jeg overfører resten. På magnetrøreren med den. Det jo veldig klart og fint det som kommer ut her nå. Husket å lukke en kran da. Det jo bare flaks. Så tar jeg den ene tilten min. Den var ligge nå og bada I starsan en stund. Da jeg hiver den opp med en gang, så den begynner å få riktig temperatur. Da begynner det å nærme seg her. 60 liter opp til dit. Da må vi purge med ren oksygen. For å gi jern en god start på sitt nye liv oppi her. Setter på sånn passe flå så jeg ser det boble litt oppi her. Og så rører jeg den litt rundt, sånn at ikke alt kommer på et sted. Sånn, det var 2 minutter med dette, da vi ferdig. Da det klart for å pitche jern da. Godt utblandet. Jeg tror jeg over 60 liter. Grisefullt gjæringskar. Temperatursensoren har jeg festet på siden. Lukker igjen, og inkbørden satt til 10 grader på det karret der. Sier han at det 11,6 grader nå, men det tenker jeg vil droppe litt til, så han får justert seg. Skal vi se. Någet gromsete, men skal vi ikke drikke dette, så det greit. Akkurat nå det på 10,50, men det vil jo bli litt mindre når temperaturen synker.
Jeg får la den stå. Oppsummering av bryggedagen. Ingen uforutsette hendelser. Det gikk greit. Jeg fikk riktig OG og like mange liter til gjæring som jeg hadde beregnet. Jern står nå og begynner å kose seg. Dette ølet skal jo ikke tørrhumles, så da er det jo rett til fatinga. Da er ølet på fat. Her står det oppstilt, og her er Final Gravity-målinga mi. Ser jo her at det er jo en veldig klar og fin prøve. Så dette lover bra. Du ser her på gjæringskaret da, jeg fikk ut litt færre liter enn det jeg hadde planer om. Det er nå 53,5 liter fikk jeg ut. Ser jo her nede at det er veldig mye groms i bunn. Så jeg følte veldig nøye med på slutten, og jeg tappet over på fat og stengte krana i det sekundet jeg så at det begynte å komme litt grann urenheter over. En veldig viktig ting når man lager dette ølet er jo da som sagt gjæringsforløpet. Her sånn er grafen som jeg har hentet ut fra Brewfather på hvordan gjæringsforløpet på denne batchen var. Jeg gjæret da ølet først på 10 grader, så bumpa jeg temperaturen opp til 17 grader, og det gjorde jeg når det var litt igjen av gjæringen. Du ser at på den røde grafen, når den blå stiger veldig brått på midten her, så var det fortsatt litt mer å gå på gjæringa, før jeg da cold crasha på slutten for å få mest mulig bunnfelling av sedimenter. Brygg selv, de har en veldig god artikkel om brygging av lagerøl. Jeg har lagt linken til den artikkelen i beskrivelsen av videoen. Ja, da har jeg satt det inn i kjøleskapet til karbonering. 2 bar står de på, og så setter jeg trykket ned etter hvert til kanskje 0,8 bar. Ja, da har det gått ca. 45 dager siden jeg fatet den meksikanske lageren. Og nå begynner den å bli grei, og det begynner å bli sommer også. Så jeg har smakt på den et par ganger etter at jeg brygget den. Men det er et øl som trenger lagring, så det har smakt litt sånn uferdig, vil jeg si. Og så har det ikke klarnet helt opp enda, før nå. Nå er det ganske greit. Så nå så ser den sånn ut. Men dette her er jo som sagt et sommerøl, så skal vi stikke ut på terrassen og ta det der. Ah, digg. Endelig er sommeren her. Fy faen, dette her har ventet på seg hele året. Nei, det er sånn jeg liker å nyte dette ølet. Liggende her i solsengen og bare kulen. Yes, der er den som man skal være. Nå sitter smaken på plass. Men vi går og setter oss på bordet. Dette her er jo da et forsøk, eller hva vi skal si, på å lage en meksikansk lager. Det er jo som hvis du ser det på klarheten, den ser jo veldig klar og fin ut. Skal vi ta og sammenligne da med, håper å si, originalen. Det er jo ikke en direkte kopi av noe dette her, det er jo bare en meksikansk lager. Jeg har jo tomt glass her, skal vi se om jeg har noe. Der har vi en øl mange kjenner. Det var nesten flaut å kjøpe den. Jeg var på butikken og kjøpte en øl. En Corona. Han der er ikke mye glad i øl, tenkte folk. Men det skulle bare visst. Da gjekker vi den da. Ja, hva skal man si om sammenligningen? Jeg ser at det er mye større bobler i det koronaglasset. Der var koronaen.
Jeg tror jeg må fylle glasset mitt fullt igjen, jeg. For det så jo litt kjedelig ut ved siden av det fulle koronaglasset. Jeg ser jo umiddelbart at det mer skum I min egen. Nå det litt, den nok litt kaldere enn min egen, så jeg ser det litt dugg på utsiden her. Så min ser litt mindre klar ut enn den originale koronaen. Men min egentlig klar det nå. I hvert fall så godt som. Ok, da får jeg prøve den koronaen da. Lukter jo litt sånn surt, eller hva skal jeg si. Sammenlignet med lukten på min egen. Nei, den lukter ikke sånn surt. Ja, skal jeg si, det smaker litt surt også. Den var ikke spesielt god. Skylde med min egen, kanskje? Et litt sånn surt og skarpt smaksbilde på denne koronaen. Min egen meksikanske lager har et mye mer behagelig smaksbilde. Det jo selvfølgelig lite smak på begge, men det som av smak på denne koronaen var litt ubehagelig, egentlig. Det en litt sånn emmen smak, nesten sånn, håper jeg å si, eiketønne. Det liksom snerper seg litt på tunga også. Nå denne riktig nok litt varmere enn min. Jeg kjøpte den kald I butikken og har stått en times tid I kjøleskapet her hjemme. Jeg må si det, den bedre enn den jeg har laget selv. Det jo selvfølgelig samme gata her, men det fryktelig mye usmaker I denne koronaen kontra min egen. Jeg kjenner at jeg sliter litt med å si det, fordi det kan jo høres ut som at jeg bare favoritiserer min egen, fordi jeg har laget den selv. Men jeg prøver jo å være så ærlig som jeg kan, og jeg må jo bare si det som det. Det lite smak på min egen, men jeg kjenner ingen usmaker. Den frisk og god å drikke på dager hvor sola skinner som man gjør I dag. Denne originalkoronaen, kanskje det fordi den har blitt litt varm, så smaker det ikke godt rett og slett. Det en emmen beskhet her som ikke burde hørt, altså ikke burde vært I et øl I det hele tatt. Jeg har jo drukket min egen meksikanske lager et par ganger, testet det litt da. Den har jo blitt litt varm etter hvert I glasset den også, men den får ikke disse usmakene her. Altså at folk orker å kjøpe denne koronaen her, det skjønner jeg nesten ikke. Den får en bismak av sånn, av oppkast. Det lov å si det? Uffa meg. Nei, for dere som glad I korona, så jeg vil ikke ta fra dere noe glede der, men jeg liker den ikke. Tar en smak slurk til av min egen. Ja, den bedre. Den god. Men vi runder av der, vi. Så da tar jeg og nyter I hvert fall litt av min egen meksikanske lager I dag, og så sier jeg tusen takk for at du har sett på denne episoden av Den Experts. Trykk like og abonner og disse tingene der, og så ses vi neste gang.